Da jeg vokste opp, så var det hun, mamma og farmor som stod for matlagingen. Hun farmor, hun bidro med en rekke varianter av lefse, sånn som det her, tynn lefse. Han pappa, derimot, han tok meg med på SO for å spise vinepølse. På menyen til hun mamma så stod det ofte pølsegryte, pizza, det var lapskaus, fiskegrateng og kjøttsuppe. Og det det som prosjektet I dag. I bunn og grunn så jo kjøttsuppe kraftkoking, og litt som med forrikål så det en fare for at alt blir ihjelkokt. Så derfor kan du med fordel dele dette her opp I flere prosesser. Jeg skal bruke oksehala til å lage krafta I denne suppa, og så har jeg skaffet meg et deilig stykke med premium entrecô fra min favorittslakter I Mathallen Annis pølsemakeri, og det blir kjøttet I kjøttsuppa. I tillegg til oksehala og entrecô, så har jeg løvbærblad, tørka stensopp, sellerirot, kålrabi, søtpotet, løk, hvitløk, kruspersille og flatbrød. Jeg skal bruke akkevitt til denne retten her. Hvis du ikke har det, så bruk litt hvitvin. Det viktigste som jeg gjør forskjellig her altså at jeg behandler kraftkokingen og det som skal opp I suppa separat. På den måten så kan jeg få god tekstur på grønnsakeren, og ikke minst, jeg kan bruke godt kjøtt. Jeg skal altså bruke en trykkoker til dette prosjektet. Har du ikke en trykkoker, så kan du bruke en vanlig støpejernsgryte. Og så bare øker du koketiden til en 4-5 timer. Smak underveis. Til kraften det bare å grovhakke to løk, to hvitløksbåter og en halv sellerirot. Et godt tips. I kjøleskapet så jeg alltid liggende en pose der jeg har sånn tilovers grønnsaker. Dette her grønnsaker som helt utmerket å bruke I kraftkoking. I dag så betyr det I praksis litt vårløk, stangselleri, og så har jeg noen gullerøtter, og en bit med hodekål. Dette selvfølgelig en superfin måte å få brukt opp alt du har. Dette her bare grovhakket så nå, og så skal det opp I trykkoken. Oksehala helt fantastisk å bruke til kraftkoking. Ikke bare det rimelig, men det har godt med fett, og det viktigste av alt, det sitter på beinet. Litt olje opp I trykkokeren, og så skal jeg bare brune disse her kjapt. Så slår jeg opp I litt akvitt. Så jeg har opp I med grønnsakeren. Så det steinsopp og løvbærblad. Salt, soja og vann. Det så utrolig mange muligheter når du koker kraft. Helt til slutt så kan du ha opp I for eksempel en liten bit med parmesan for å få fram masse umami-smak. Eller som jeg gjør, jeg tar en meksikansk chili for litt spice. Og da skal det få trykkoke I en time, fullt trykk. I mellomtida så kan du forberede grønnsaker du skal ha oppi suppa. Kålrabi, søtpotet og sellerirot skal jeg nå kappe I terninga. Og når jeg nå har dette finkappa I terninga, så har jeg det bare I noen beholdere og venter til det nærmer seg servering. Veldig greit med ekstra kjøleskap utendørs på høsten og vinteren. Man kan ikke lage mat uten å bruke løk. Denne løken her skal jeg karamellisere I en panne. Da bare finsnitter jeg den først. Så har jeg det bare I en panne sammen med litt olivenolje. Litt salt. Lav varme I en 20 minutter. Det fantastiske stykket med kjøtt snitter jeg bare I terninga. En av de tingene som jeg setter minst pris på med sånn som man vanligvis lager kjøttsuppe, altså dette kjøttet som ganske kjip kvalitet. Ok, det blir mørkt, men det smaker ikke så veldig godt. Dette her derimot, fantastisk stykke kjøtt. Nå skal jeg bake grønnsakeren I ovnen. Og når du skal bake grønnsaker I ovnen, så det viktig å gjøre det separat. Og det fordi at forskjellige grønnsaker har forskjellig steketid. Så har jeg på olje, og så røkt salt fra Arctic Salt, saltstrømmen, pepper, litt chilipulver, hvis du vil. Så bare masserer jeg dette her godt inn, og så skal dette inn I ovnen. 250 grader bruker grillfunksjonen til det blir crusty og fint. Da var det gått en time. Trykkoker altså. Dufter helt fantastisk. Så det bare få silt suppa. Silt kraft der, heter det. Så bare sørg for å presse ut alle godsakene.
Sånn. Se på dette. Flytende gull. Oh. Ok. Bare droppe grønnsakerne, kan man drikke dette her. Det gjorde han forresten på den kraftbutikken på Løkka jeg var så på i dag. Drakk kraft. Grønnsakerne ferdige når de har sånn crust på utsida, og mjuk inni. Da gjenstår det bare å steike dette deilige kjøttet. Jeg har saltet det med røkt salt fra saltstrømmen i Nord-Norge. Olje i panna, godt og varmt. Et grann pepper. Og helt til slutt litt grann soja. Yes, da det bare å legge opp. Varm skål. Her det mye barndomsminner. Dette dedikerer jeg til min mor. Det som så fantastisk artig at du har den kanongode kjøttsuppa, og så har du riktig konsistens på kjøtt og grønnsaker. Jeg skal på restauranten og spise i kveld. Så dette var bare, jeg skal bare lage for å smake litt. Vanskelig å stoppe, men nå er det nok.